Ja, det så løs at etter Atlant så ferdig i 6 person jeg ganger i kjøkkenen brev Paulus til samkomna i Efesos. Og det var så løs at Paulus var tverrferer i Efesos. Han var Trimon Lenkon tro på affären och att det är feriene ta kom han till Efesos ta läsa vi om i Apostlagärningarna 18 men ta var han öliga stort han var en halv stort att toy men han säger vet jag ska komma åter och så får han en trio tro på affären länka för om allt Asia till nuvarande Torskaland och långre än det och ta komma till Efesos ösne och ta läsa om i kapitel 19 och i Apostlagärningarna och här var han rättliga lunch han var en ute vid en 3 år i Efesos ta och ta läsa när kom vi ska inte komma in på det men i Apostlagärningarna 19 hvis man har läst det så ständ det här. Och här kommer folk till trygg och här kommer vara en samkomma sätta stån och han helt samtaler vi människor som sagt ute vid en 3 år. Och så vart han ferien li och han 3 ferien och da han var kommet hjem etter, ta stått etter noe, ta ble han tidsen til fenka. Og til å lese hva det om i Apostlagärningarna, og ta var det til at ta føra stavjen helt ur Israel og til Italia, til Rom, vi Paulus, tar som et tidsen, i vølten. Och tar kom till Rom och här blev han så sätter fastor och till hur värdet ta om är trus till 2 trus och en 2 år satt han fastor och lunchhour till en lunch och en huson och till läsa vad det är om sambars Apostlagärningarna så hejar han till ser ut till rymliga gott och men han var alltså lunchhour och vi hade kanske brukt av nutida mal eller för att han tar sig i hus av värhalte. Och det var en vaktare med som ansäger efter honom. Men han kunde i Apostlagärningarna 28 till sista kapitlet här läser vi om det här att han kunde få vidjan och det kom till han så han prätade i året 4 dagar så gjorde han något annat och till att han skriver och i Nya testamentet standa 4 bröv. Jag vet inte om man skriver kanske flera men 4 bröv standa och i Nya testamentet som han skriver i medan han säger att fänke och i Rom hesa tøyna. Och det var Filippibrevet och Kolossebrevet och Filemonbrevet. Och så är Efesos brevet. Och det här brevet, han är varit här, ja, kanske en 5-6 år framåt i Efesos. Och nu skriver han som sagt det här omätliga underfulla brevet till dig. Och är färdig i kväll att tåsa om Efesos brevet kapitel 8. Jag kan lugga nämna till att jag kan lugga nämna till att eller åren om det här brevet att det kan bytas upp i 2 parter. Tar först och trutcher kapitlen där kunde vi kalla för Kristus och versk hansara för okkon människor och han satt när helt kapitel 4 till 6 kan hava i skrifterna samkomman eller tejtryckvande och versk hennara för Kristus eller liv torra för Kristus
det kan sies på några imiska matar, och brevet kan sjåvan de øsne bytas upp på era matar. Og jeg skal først av øtlån eller nå lesa hentan her første kapitlen i Jøknon. Det stender så løs i Efesosbrevnen kapittel 8. Paulus, vi vilja Guds apostel Kristus Jesu, til hine høylavo, og i Efesos, de som tryggva av Kristus Jesus. Nøye ver vittikon, og frier fra gode feir okkara, og Herren Jesus Kristi. Lova vår veri god, og feir Herre okkara Jesus Kristus, han som hever skikna okkon vi atlare andaligare sikning og i hinnon himmelska og i Kristus. Ans og han utvalgte okkon og i honom, Arren heimeren var grundavur er vera høyla og avlastande for asjøen søyne. Tøy, og i karløyga til skila i han okkon framan undan er få av sånne kår tja seg ved Jesus Kristi etter fruja raje vilja søyns, nøye dård søyne til prøys, som har fakna i okkon vi og i hinnon elskar jeg. Og i honom hava vi endurløysingina, vi blå i hansara, fire djeving sintana etter nøye rydgjødøm i hansara, som han rykliga let komme iver okkon og i øtlun visdomme og vite. Ta og i han kunngjørte okkon lendarmål vilja søns, etter fria rai sønnen som han er tidsi tja seg sjølvun, hushalt og i fytling tøyana, at han atter skulle sauna alt til ått og i Kristus. Det som i himmelen er, og det som av jørene er. Og i honom har vi øysene finne arvalot. Vi og framan undan var atla til det, etter tog og han har sett seg fire, som virkar alt etter rai vilja søns. Fire at vi skulle være dård hansara til prøys, vi som framan undan hadde sett vevn okkara til Kristus. Og i honom her var eisen tid, ta i tid hørte år sannløygans, evangeliet om frelsotikkara, ja. Og i honom her var eisen tid, ta i tid var kom til trygg, finnes til innsikle høyleie andan, som lovar vær. Han som panteren arv okkara, at oknar folk hansara skal være endurløst, dård hansara til prøys. Så igjen jeg fikk at høyra tryggtikkere og Herren Jesus, og karløyga tikkere til øtlinje høylavo, her vi tog ikke helt jo pæt at takka fire tikkon, ta i minnes tikkon, og i bønnen mønnen. At god, Herre okkara Jesu Kristus, feir dordarinnar, skal gjeva tikkun anta vursdoms og åpenberingar til kunnskap seg, og oppløse ei og hjärsta tikkara til å skilja vevnuna og han har kallat tikkun til. Gås røykur og dord arver hansar mittlen hinn og høylav. Og hvordan ometalige stor kraft hansar og okkon som tryggva, så løy som veldige styrke hansar virkar, som han vurste og i Kristi Jesus, eller vurste og i Kristus, ta i han røste han opp fra hennom deg, og sette han vid høyre håndsøyna og i himmelen. Høgt iver atla tikken, atlan myndeløyga, alt vald og herredøme, og hvers navn og i nevnt verur. Ikke best i hese verøld, men øysene og i hine komande. Alt leie han under føtter hansara og gav samkommen i han som høtt iver øtlån. Henne som likam hansara, fyllt av honom og i fytler alt og i øtlån.
Det var første kapittel i Efesosbrevnen, og her stender helt av metaljanek. Og jeg kan selv om det ikke er så løtende å komme inn på alt, men jeg skal tenke nekre sannløyker ur sin underfotla kapitlet som vi just har lyst. Vi kunne, hvis vi bøyde denne kapitlen og tror, så kunne det være på hentamaten, det kan også gjøres på annen måte, sikkert, at 2-1 versene til en byrjanar holsan, og versene fra 3-14, det en lovsanger, en lovprysan til Herren, og så det også samstundes en lære om meddelig underfått lære om støv og okkara og i Kristus, okkar som trykk av Jesus. Og så, det seneste versene fra vers 15 til 23, det i høveshøyden en bøn eller en forbøn som Paulus byr. Jeg halte at det er ferdig at stekka vi 5 setningar, eller 5 sannløyker, og i 3 måneder tar vi først og versen først, og sier lysen om det. Det aller første, til det her som stender her, og i første verset, Paulus, vi vilja Guds apostel Kristus Jesu. Her skriver Paulus om vilja Guds, og det gjør han rettelig nekv av øysene i ørenbrøven, og i hesum kapitlen nevner han om vilja Guds, ikke minne enn 4 ferier. Begge i hesum versen, 1. verset, øysene i 5. verset, 9. verset og i 11. verset. Skal jeg ikke vise at jeg nå, kanskje vi komme til det, akkurat du. Og hesum versen sier han så til i 1. kapitlet, at det som han vær, ta vær han våren, vi vilja Guds. God hei en vilja vi honom, og God hever en vilja. Og ta leser vi et nekve av i Bibelen. Atter leser vi om vilja Guds. Og Paulus var greit at at Herren hei en vilja, og vi honom. Og la meg si at av samme hatt hever han en vilja i øynene og kvarjen av søgnen og bøttene. Jesus sjølver, eller God hei en vilja ved Jesus, og lett han ville ha han komme ned til gjerrer, og han får. Og spørningen så om vi til røyer av Lukas Jesus og Paulus, og lette vilja hansere være vilja okkara. Som nevnte testenten jeg om vilja Guds og i Biblene. Jeg kan nevne 8 sted og i Salme 4, her David sier her, at gjøre vilja tøyen godmøyen gledemøyen, og lovtøyen mer hjärsta. Salme 4-9. Og da vi så kommer til atter til dette verset, første vers, så er det at det som var vilje Guds vi Paulus, det var at være apostel. Apostel Kristus Jesus, som han sier det her. Og Paulus, han skammer seg ikke ved å si at jeg en apostel. Kanskje anker som lista, og kanskje ännu det, halte at Paulus var heldur ausmegen, da han så på en veien bo ifra, at han var en apostel. Men han skammer seg ikke ved å si det, og her å være apostel, til å være et særstakt kall, som merker at være sentor og i særstøkken ørenden. Og til å være et særstakt kall for Paulus, og tog ville han også vise at det var ikke hans egna kall, det var ikke noe han gjør seg til, nå vil jeg være apostel, når han var apostel Jesu Krist, etter vilja hansara, og ville altså ikke reipa og være solter av oss ned. Paulus sier et særstakt kall, men let jeg okkom, og jeg kjenner Jesus som akkurat personlige frelsere, ikke glemme at han øysene hever givet okkom og særstakt kall.
Og let dere ikke skammast ved å si hver jeg tjenest, hver jeg nøyegav, og hver kall god hever giv i okken. Ta neste setning eller sannlagen jeg husker om, jeg nevner han i første verset, her stender til henne høylave og i Efesos, de som trykva av Kristus Jesus. Altså, brevet til henne høylave. Hva det? Jo, henne høylave jo de som trykva av Kristus Jesus. Begge og i Efesos, som det stender i Jesu-versen, og i Foklafire, eller av øynene hver sted, og i høymenon. Du frelstor av nøye Guds, så du våren høylavur og i Kristus. Da vi leser Nye Testamentet, så gjør vi atter og atter at de som var frelst, eller frelst, vil kalla høyla. Og øysene bare i Heson kapitlen nevner Paulus da 4 ferier at de høyla. Bare i Heson versen, vers 4, vers 15 og vers 18. Det vil si at Gud ser deg som høyla. Okker som trykva, okker personlige frelsere, han ser oss som høyla mennesker. Og det ikke tog at vi livet et høylat liv, at han ser det. Men vi tog at vi i einfaldare trykk har lite i okken av det versk som Jesus gjør det for okken av Golgata, og takke honom for det. Men tar det sagt, så selv om det livet til at man høyla og det samsvære vite som det våren. Høyla skulle liva et høylat, skulle liva et høylat liv. Og det just det som Paulus vittjer nek ut i 17. parsten av Efesos breven. Det tredje som jeg vil nevne, og jeg som Trimon første versen, til det som stender i ørenverset, hendan underfotla halsanen som Paulus kommer vid, til han sier, «Nøye være vittekon og frigjør fra gode fjær okra og herren i Jesus og Kristi». Her vøker halsan bær Paulus fram, rundt over i ødlund 13 brøvene som stand i Nye Testamentet, hver han halsar som han skriver til vi nøye og frie. Han ser vøker halsan, og det Paulus vil at nøye skal være vi leseren, ikke eller bøn hans at han nøyen som frelste deg, og som øynene kvarjon tryggvande tørvar og i løyvene, at hun må være vitt om og i tjøkken og løyve, til nøyen som kan hjelpe oss å komme i tjøkken til rønter som nå øynene for kunne komme av akkurat løyvsløy her i løyvene. Og det ser vi frien som han øysene ikke skal være vitt om. Tan frien finner de øyne for, de finner fri vi god, som det stender i Rombraunen kapitel 5 og vers 8. Rettvis gjørt av trygg, vi har til noe fri vi god, vi har akkurat Jesus Kristi. Ta blivet de frelst. De finner fri vi god. Og han ikke tar med at han frieren skal fylle tar med gjennom alt livet. Og Paulus sier en stjerne, jeg skal lykke å vise deg her, her han tåser hendan frien som kan fylle gjennom alt livet. Og i hessen her på en kjent av versen, store omkom 4, da jeg lette øtlån til som det ikke kommer framfor god i akadland og bøn vidtøk. Så skal frier gods som styr opp om alt vid, varvøyda gjørst og hoksane tykker i Kristi Jesus. Og dette er den frieren som styr opp alt vid, som øynene og kvarjon tørvar, ta i sorger og stormar, løsens kom åkon. Og den frien kjenner øynens teg som kommet til trygg av Jesus. Den frien som styr opp om alt vid, som ikke kan forklarast. Det fjorda som jeg også nevnte, det i det 3. versen, han kommer til det 3. verset, da bryter han ut i lovsang, og for å synge en sang, kunne vi nesten si, etter disse underfulle inngangshalsene.
Og til en omätelig underfull lovsanger, han börjar via säga lova vi vara god och färger Herre och Jesu Kristus. Och hända lovpröjsanen, hända lovsångren, han fra vers 3 till 14 och jag håller man kan säga att han helst väkraste och tycknarligaste lovsånger i alla biblarna. Och det självsamma vi som lovsångren har vi skilt att av griska frommalen han einaste lenge setningur. Paulus var grøtt at gode takknast ta I vid takka og tilbya og lovprøysa honom. Og tog var det til fyrsta Paulus gjør det I brevene, at takka og lovprøysa gode. Og han man kan säga han var ikke pyren I åravælet, da han så for at prøysa og takka gode. Jeg skal lykke nevne om at dette er sin lovsanger, han var alltid, kan man säga, og Øystein David, eller Solmaskalte, og I Solme 124, I Øystein finnes jo fjerter I sned, han skriver I vers 8, Halleluja, ja, det godt lovsanger gode, okkara, ja, det løsalt, lovsanger sømer seg. Og til heier Paulus sannelig tidlig til ettertekket der, som vi nå også skulle fra søtja, samstundet som versen I vers 3-14, som sagt, en lovprysan, så det også en underfull lære om støvene til dem som frelst og I Kristus. Det femte som jeg vil nevne I ordet som 3 og første versen, til det som stender I 3 verset, hette her, og I 17 heltene, han som har sikna okkon, vi atlar I andalige sikning og I den himmelska og I Kristus. Han har sikna okkon som tryggva, og han vi atlare andalige sikning. Atlare sikning. Vi ikke ment at Roma hesen her til fullnar, til atlare eller öll eller allt det och bara det året det är så vuffemt och allt och vad är så det allare antaliga skickning vad vill jag säga vi hör ofta det att vi och annars vi signa vi imenskon till dömes rydedöme och la gåar I hälso eller en gåen tjonafälla gåar familj fitton bötnon och så framvis och det självande och mätliga gott och glädjeligt att vara sikna över således. Men vi som trycker Jesus sikna vi allare andaligare sikning. Att trägt, kunde säga. Eller först och främst. Och det så uppåt och näck mer underfullt att huxa om. De sikningarna andaligare och tog där envigar som vi långt har finns lot och kunna njuta. Som man også endar det her verset vi og I hinnon himmelska og I Kristus. Så kunne vi si kunne vi nevne omkrar av som sikningen. Hva det for sikninger som vi har finnet? Og I hessen lovsangen fra vers 4 til 14, her kunne vi finne, eller fra vers 3 til 14, fra vers 4, kunne vi I ødlom føren finne tjej sikningar som Herren har sikna okkom vi som kjenner han. Og jeg skal nevne det her, utan for å gjøre så ørenek på sjordamon, men hesa tjej sikningarna vil jeg nevne for dere som standa I heson kapitlen. Ta første sikningen I vers 4, ta det sendur. Ans og han utvalde okkom ui honom, og en heimeren var grundavur, av være høyla og olastande for asjøen søyne. Hetta en underfull sikning som han har lært I okkon færre. Eller, ja. Hetta at han utvalgte okkon, som Paulus sier. Hver det som utvalgt? Det det som I einfaldare trygg har tro av Jesus som torra personliga frelsere. Jeg kan lukka nevna 2 andre vers. Det stender flere steder I Nya testamentet om at her har vært utvalgter. Jeg
skal nevne 2 eller 2 vers. Anna 4 Thessalonikerbrev, kapitel 8, vers 4. Her Øysen Paulus sier, vi vet jo at tid utvalder. Tid brøver, elsker av gode. Og i 17. Timotheus brevet, her sier han her, og i 17. helt av 2 versen, god fra opphavet valgte tikkun ut til frelse og i halkan andans og trygg av sannløykan. Alt som å komme til trygg utvalgt. Og det hendte åren heimeren var grundaver. Da kjente jeg god veit alt, og han kjente okkon, og han visste at vi som har tid med honom, vi som sitter her, tryggvante mennesker, vi var utvalgt, og vi for å trygge av Jesus. En hoksan som vi ikke klarer Roma til fullnar, men vi har vi en allmåttoan, altvitande god å gjøre. Den neste sikningen som jeg vil nevne, hun sender i vers 5, her sender, «Tøy og i kærløyga tilskila i han okkon, fremman undan er få sånne kår tjasser, vi Jesus Kristi etter fria røye vilja søns». Det er vers 5. Og det som han skriver her og som vi skal legge selv en dent av, det til at vi som tryggva har finnet som det stender her, i Jesu omsetning, vi har finnet sånne kår. Hva det? At de som tryggva av Jesus har finnet sånne kår. Det merker til at de mennesker som han også tåser om i Efesosbrevnen, Paulus, vi får komme til det, i øren kapittel dømes, her kattler han kattler okkon fra opprona for bøten vrøyenar, det sender i kapittel 2, vers 3, og i kapittel 2, vers 12, sier han at vi åttan vevn, eller vevro, åttan vevn, og åttan god, og Jesu heime. Vi våren syner og døtter tja gode. Og tog har vi øysene finnes alt de rettende som bøten hava tja fra eldre torra og i øyne familie. Til det samme, vi kunne sammenlukne det vi heter, at vi har vært pura utenfor i alt, og nå kommer vi inn i disse familiene. Nesten som at være aktløyter, kunne vi si. Åre sånakår, øyter at du griska frumalen og nekka som hyetesia, og merker at vera sektor og i støvene tja øynon badne. Hoksan at de som tryggva, de kommet inn i familiene, de hadde ikke vi gode gjøre åren, men nå de siner og døter, de bøtten hans her. Så man kan si at det er her underfotle sannløyden, han hever lukket som en tvøytuttan tøytning. Gudsbøten lukket som 8 løyt bøten, men de øysene født av gode. Det sender Johannes evangeliet kapittel 8, vers 13, at vi født av gode. Så dette så fullkomlig stedfest, at vi som var pur utenfor alt, vi våren bøten hansara. Det en stor sannløyde som vi kanskje ikke husker så ullende om i det daglige, men han så umettelig underfotler at vi kommet inn i Guds familie, og vi hadde ikke vidt å gjøre, det var bare av nøye herrens. Den tredje sikningen, hun stender i vers 6. Her stender, og i hånden har vi endurløsningene, vi blå i hansara. Takk at jeg først. Og i hånden har vi endurløsningene, vi blå i hansara. Tiden, den neste, eller den tredje sikningen jeg nevner, heter her vi endurløsningene, som Paulus nevner om.
Og tanne sannløyken, endurløysingen, hun minner okken av til at vi øynefør var bunden. Vi var trealer. Vi var bunden av syndene, og vi var trealer syndarinnar, som han også skriver om, ærestene. Og denne mynden vi endurløysingen, det ganske en mynd som også var vanlig til at døven og i Efesos. Det var en treala marsknauer, og dette var en vanlig sjøen i Efesos til at døven. Av torgenen, her var en paddler, her stod trealer, som blev selter, og kanskje de aller fleste til øndar kjeiparer, som brukte der som trealer, kan man si. Men så det enda mynden at ångtøy ta kom en gavur herre fram vi og kjøpte en treal, rinda i fyrjan, som det kostet, og så sier vi han, jeg øyde, men nå du fruer. Du kan gjøre hva du vilt, og fære her du vilt. Du frelsor. Jesus selv sier i Johannes evangelium kapitel 8, vers 36, «Fær soneren gjørstikon fruer, vera tid av sånne fruer». Og i Galatia brevnen kapitel 5 og vers 8 sier Paulus, «Til frelse hever Kristus gjørstikon fruer». Og så 38 vers om endreløsningen, et underfulle vers i Hebrea brevnen kapitel 9 vers 12. Og han får, ikke Jesus, altså, han får, ikke vi blå i bokken og kolven, men vi så noen ekne blå i øynefyr for atler inn i halvdjedommen, og vann evige endurløsning. Og til just det som stender i sånne versen, vers 1, at her var vi blåe hansere at endurløsningen kunne føre fram. Så merker at Jesus måtte lete sitt blå av Golgata, og dødja. Og her tok han atlan dømen av seg, så vi kunne få endurløsningene. Den fjorda sikningen leser vi i den samme versen, altså vers 6. Her det sender, og i hånden har vi firegjøving syndene, etter nøye døm i hans herre. Firegjøving og endurløsning, det nok tvei liv og så mye kjøtt. Men vi kunne si det på samme dag, det ikke just det samme. Heldig det så løs at endurløsning, eller firegjøvingen en avvekster av at vi var endurløst. En undersøye, en undersikning av frelseversjonen. Firegjøving merker at alt viska bostor, talvan røyn. Jeg hadde Paulus sier det så omøtelig godt, og i Kolossebrevn kapitel 2, og sånn kjente versen, vers 13 og 14. Øysene tikkon, som var deg og i synton tikkara, og omskårene stande tikkara holden, gjør det han livande vi hånden, han gav okkon öll misbrot okkara, utstryka i skuldarbrevet med okkon, som vi boven så inn og tjekk okkon møter, han tog ta bort via nekla til av krossen. Det medelig underfullt, og det kan nesten ikke sies bedre enn hattar hettar, at vi da finner firegjøving, okkara synder. Han gav okkon öll misbrot okkara. Og han sier så eisen det her, og vi enda av som versen, etter nøye rujtje døm i hans herre, viser hvordan omedelig vuffend underfullt hentan her endurløsningen og hentan firegjøvingen Nøye hans av marska. David Konkur, som skriver i Ullenega Solmar, han finner fjerter i hæsen av marska og nøyene. Og han levde i 1000 år framan undan Paulus, og han skriver ometelig underfullt, og i tveimen Solmon nevner han hæsa nøyene. Han skriver også i øren, men i Solmon 6:30 sier han, Herre, nøyetøyen røkker til himmels. Og i Salme 26 sier han, tøy nøyetøyen stor, lyka til himmels. Så av marska hun, vi vet ikke hva himmelen eller ja.
Vi kjenner ikke kilometrene, det oavmarska. Den femte sikningen, jeg skal nevne, det det som vi leser om i vers 11, vi færer i vers 11, først tog jeg to som alt, sjående. Og i vers 11 leser vi om disse femte sikningene, her det sender, og i hånden har vi finnet arvalot. Vi og framan undan var atla til det. Etter tog han i 64, som virker alt etter rai vilja søns. Jeg tror at de som tryggva har finnet sånne kår som vi tar som Jane, så det øsne våren arvingar. Det vil si, de har finnet lot og i øtlundtøy som Kristus hever arva. Og vi leser om det i Hebreerbrevet kapitel 8, at her sender om at Jesus arvinge til alt. Arvinge allra lota som det sender. Og Paulus sier det her i Rombrevet, som så veldig godt i samband med dette vi arvaloten, til Rombrevet 8:16. Her han sier, og vi bøten, altså Guds bøten, frelst, så vi arvingar vi. Arvingar Guds, og samarvingar Kristusar. Så spørningen, hver hessen arvaloter som vi får få? Ja, det er alt det som Herren øyer, og som vi ikke kunne utgrunna. Men tar vi færre til Nya testamentet, så kunne vi finne noen stød, hver det var nevnt om en arv, og jeg fann hese her, skal lykke bare holdt kjøtt stort nevne at dette sender så løs i forskjellige støvun. Jeg hadde skulle finne det på her. De arva frelse, Hebreerbrevet 8:14. De arva lyftene, Hebreerbrevet 6:12. De arva evigt liv, Titus 3:6. De arva nøye livsens, 1. Petersbrev 3:6. De arva signing, 1. Petersbrev 3:9. Og ikke minst dette underfotla som Jakob skriver, de arva rujtje, og han hever lova tøymon, som elskar han. Jakob 2:5. Det skal skia mer om det her, men for det satt og sikningene vi leser om, og i hessen her underfotla lovsanje som Paulus skriver i, vers 13, og i hånden heva øysen tid, ta i tid hørte år sannløygans, evangeliet om frelsotikkere, ja, og i hånden heva øysen tid, ta i tid var å komme til trygg, finne til innsikle høyla i andan, som lova vår vær. Georg Ertor, legg merke til reafylgjene som han skriver i sin versen, han skriver om først at de hørte år sannløygans, og så stender at de kom til trygg, og som det tredje, som en avløying av tog, så finner de til innsikle høyla i andans. Ta det etter hørst, og var kommet til trygg, finner de innsikle høyla i andan. Det er merker at øynekvør og i høver tid imot Jesus som frelser av søgnen, fer høyla i anda Guds. Som er tekjen om at de åken Guds. Og at de trygg og i hånden hansara. Til det kommer hjem til hansara. Innsikle, hadde vi innsikle noen til å være et kjent firebruk til øysene å ta av døven, øysene her i Jesus, og tverre norsler av sånn innsikle noen som var brukt, Anne det her, at ta en konkurs sendte brøv, ta av døven, så setter han så et innsikle av vi noen innsiklingsrinje, nere i voks, løyr eller blekk. Så var ønsken ivig om hver hei sendt her. Og eisne ta i gøss, var frakta, ta var det samme hatt innsikla, så det såst hver åtteda. Ønsken annar kunne komme og gjøre krev og på det, ta i det var innsikla. Og samme hatt det vi okkon, som innsikla vi høyla i andan, det ønsken, eller ønske, eller neka, kan gjøre krev og på okkon. God øyer okkon. Vi da finner innsikli høyla i andans
att bygga i okkom. Och så den sista och kända signingen och i hesner lovsangen från vers 3 till 14, ta sender vers 14. Som en fylke av som var bant fram undan, han og til høyla i anden, som han skriver om, som panteren arv okkara, at oknar folk hansara skal være endurløst, dårlig hansara til prøys. Han, altså høyla i anden, han panteren arv okkara. Det vil si at høyla i anden som bor i en tryggvande garantie, eller vedhalde fire, at de øyndige få hendan arven og lot. Og til tøy at han, eller til tøy, som det sender i vers 14, tøy ognar folk kansara skal være endurløst. Jeg lykker nevne om det han sier, tøy ognar folk kansara skal være endurløst. Ja, men hva mener Paulus vi? Sier han ikke vers 1 at det hadde finnes endurløsingene? Jo, det gjør det han. Men helt greit at her skriver Paulus om en ære endurløsing enn henne de finko, de blir frelst, og som han tar seg om et kjente vers. Her tåser han om det som Paulus nevner om i Rombraun, kapittel 8, vers 23, endurløsing likams okkara. Og jeg skal lykke å lese 8 vers, som Paulus sier i Hesum Braun, i vers 4, kapittel 4, og vers 30, her han sier, «Gjeri ikkje høyla i anda godsorg, honom som tid innsikla vi til endurløysingar dagen». Og det som han tåser om her, til endurløysingar daveren, til daveren, tar vi være løst ur hesson likame, og være flott heim og i en himmelska stegen. Det skjøttna endurløysing okkara. Hatt det vært her skjei sikningar, og det sikkert oppe til flere, om man sier, bæra i første kapitlet. Men nu kommer vi til ta 17 heltene av oss ned, og jeg skal gjøre sjåtare vi til 17 heltene enn til 4. Men fra vers 15 til 23, vi kan si at han kan byta, de versene kunne bytas i 2. Anna her at det en bøn fra 15 til 20, en bøn som Paulus byr, og en forbøn. Og vers 21 til 23 noen helt avmettelig vøker år, og helst besta lysing i Bibelene om størreløyga, tiggen og høv og støv og Kristus her. Han skal lykke endurtaka versene fra vers, det som kommer på altså vers 15 til 15-16. Så gjerne fikk å høre om tryggtikker og Herren Jesus og kærløyga tikkere til ødelen i høylov. Her vi ikke helt jo pæta takka fyrir tikkun, ta i minnestikkun og i bønnen munnen. Og så fer han a bia, en underfulla bøn, som i høveshøyden ser såleis ut. Han byr og i vers 16, at God, Herre okkara Jesu Krist, feir dordarinnar, skal djeva tikkun anda visdoms og åpenberingar til kunnskap om seg. Vi kunne kanskje spørre, har Paulus ikke point fram om han sagt at skrive om andan som de har finnes? Da han sier at de hadde finnes innsikt i heilig andans, jo, de hadde finnes heilig andan, da det var frelst. Og nå ber han om at vi har sånn andan som de har finnes skulle få visdom og åpenbering til kunnskap om God. Det er at de skulle komme å kjenne God bedre. De skulle løyve til 3 personer og i goddommen, høylige andan som nå bor i dømmen, framert og i løyve tørre at lære og kunngjøre tøymon mer om God. Kunnskaper om God, eller kunnskap om God, får vi ikke vi egnon visdommer, eller vi til okkara. Visdommer og åpenbering fra andan skal til. Best han, høyla i anden, kan løye okkon i atlan sannløygan, som Jesus, som det stender i Johannes evangelium.
Det nästa som han ber om, det är att Helige Ande må upplysa, eio, ikke vite, men hjärsta, eio, hjärsta, tyckare till att skilja. Och det som det skulle skilja först vånerna, och han vill kalla till, det är omettelig underfullt. Vi har finnet en så underfulla vån, som ikke en vån som vi bara hoppa det bästa på, men som en vån och en vissa. Vi vita att vi hansara, och till han vånen som så livande, och hon envis den drön sig en livande vån, evig vån. Och det kan du ta så lunch om, det ska inte göra. Och så ber han oss om det gosse ryker och dårt arver hansare i mittlen hin i höjden, att vi må skilja, fäta vid hjärsta okkara, gosse ryker och dårt hessen här arveren som han skriver om mittlen hin i höjden. Och så ber han om hettar. I vers 19 og 20, gosse omettelig stor kraft hans okkon som trykva, såleis som veldiga styrke hans virkar, som har vurst i Kristus, ta i han røst han opp fra en deio, og sette han vid høyre hånd syna. Det omettelig underfullt vers, og de viser okken av det her. Jag ska bara jag ska inte nämna så mycket om det, tror jag att det är för nekva för ännu, men tankraften som röste Jesus upp från de dig, till det som ständer i versen, har stått nämna det. Tankraften bor i oss. Vi har i andan. Och han röste han upp från de dig och sätter han vid högre håndsöjna och i himlen. Och så det vers 21-23 som vi ösne skulle läsa till och till ändan, och det vi ska bara läsa dessa verserna att som visar det här underfulla sannolikan om att vi och eller Kristus sätter så högt och vi samma vid honom. Tøyda stendur högt över alla tecken han sätter. Alla myndelaga, allt vald och herradöme. Och kvars navn och nämnt ver, inte bäst i hese veröld, men ösne och i hine kommande. Allt leie han under fötter hansara och gav samkommen i han som hött iver ödlon, henne som likam hansara, fyllt av honom och i fyller allt och i ödlon. Här så är omettelig nekv att tås om, och jag ska inte göra det här och i det, men lät det hetta söka sig djupt och görs nokkara, att vi har en frälsare, vi har en herra och frälsare som sitter högt, som sitter ovanför allt vald och herradöme, som hever temarhalda ödlon, vi suttja så öliga ofta och nekv, allt ringa kan man säga, som utan okon, och ta önta och ta negativa, men lät jag kon suttja och pumta som tryckvande och gled okon i att vid öja och en frälsare och en herra som sitter ovanför allt vald och allt herradöme, och kvars navn är nämnt verur som det sender, och han lagt allt under fötter, så han öjer herradöme, han hever temarhald och ödlon, och en dag så kommer han och teker okkon heim, tog som det sender til sista versen, henne samkommende, som likam hansara, fyllt av honom, og i fyller allt og i ödlan. Vi skal be sammen. Gå fægir, vi takkar deg for åretøyt, vi takkar deg for Paulus og Efesos brevet og første kapitlen som vi nu har hukt og i fægir. Og vi takkar deg for det røydedømme som vi øya i skriftene. Takk for
nøyetøyene. Takk for alle de skikninger som du har øst i oss. Vi til at vi finner løyve til at si at her takk for frelsene. Og så det ikke øynene og kvarje feir, så vi kommer til tøyen og lete seg frelse. Han skal oppleve hettar ut i løte. Han skal få høyle ut i løte han teker imot. Ut i løte skal han få han eller hon, hvor den få høyle i andan som en dag skal føre oss hjem til tøyen. Vi pryser og takker til her, til en døra bra navn. Amen.